Jeg heter altså Erik Gustavsson. Jeg er regissør, og jeg har lavet en film som heter Telegrafisten. Den norske spillefilmen Telegrafisten har fått stor oppmerksomhet på Berlinfestivalen. Tyske aviser skriver at dersom denne filmen ikke havner på kinoer i Tyskland, må de tyske distributørene være gale. Her i Norge har filmen også tiltrukket seg stor oppmerksomhet. Veldig godt besøk og bare fornøyde kunder. Så se Telegrafisten du også. RTV traff regissør Erik Gustavsen og produsent Petter Borgli på en pressekonferanse før den norske kinopremieren. Her er del 2. Jeg tror det er ikke noen utpreget ungdomsfilm hvis man sier at ungdom er ungdom fra 12 til 17-18 år, men jeg håper at voksne mennesker 20 års alderen oppover, uten å sette noen begrensninger, så... Hvis man har fått 15-årsgrense, det synes vi er greit, egentlig. Ja, vi har hatt en del visninger for ganske stort spekter av aldersgrupper, i forbindelse med sånne testvisninger og sånn, og fått veldig, faktisk veldig positiv respons helt ned til yngre seere. Men dette her er jo helt umulig å spå om før filmen får gå på kino. Og vi vil ikke si at det passer ikke for dere, folkens, det er bare for de som er over 35. Altså, det ville være helt feil å gjøre. Den handler også om kjærlighet, om lidenskap, om sjalusi, om grådighet og listighet. Og den har liksom alle de... Det er en ukebladroman. En elevert ukebladroman. Vi håper det er en sterk forbedring veldig snart. Jeg tror at norsk film trenger en film som blir tatt imot av publikum og som folk gjerne vil gå og se. Og det har vi hatt fra tid til annen, har vi hatt det liksom sånne filmer. Og norsk film har hatt da en litt dårlig periode nå, over en par års tid. Fordi at norske filmer da, dette er jo flere ulike synspunkter på det. Altså, folk har forskjellige synspunkter på hvorfor. Men jeg tror det handler om hvilke prosjekter man har satset på, altså hvilke ting man har snakket om på lærhet. Folk vil jo, man må få publikum i tale på en måte. Altså mest den filmen, den norske filmen som har solgt mest, hvis det er bort fra Blokkerplass, som har gått om igjen over 40 ganger, så er det, jeg tror det er 17 millioner eller sånn, innspilte kroner, mens Danse med ulver og Krokodil og de gjorde 35 hver. Så det er klart at potensialet er mye større enn det vi får til, men gjennomsnittlig norsk film blir sett av flere på en gjennomsnittlig utlandsk film. Så det er bare å snudde det, egentlig. Altså, at vi nærmer oss. Vi har mye større potensial enn det vi nå har nådd, så det er nok å gjøre. Vi må få folk ut på kino. Altså, det er en veldig, veldig viktig oppgave for norsk filmbransje å få hele norske filmpublikummet i tale og så forsøke å legge det bak oss som har vært en slags bilde av at norsk film ikke er liksom helt på høyden med utenlandsk film. Dessverre har det vært en del filmer som opp gjennom tidene som har bekreftet det inntrykket. Men det er ikke det med at sånn er situasjonen i Norge og at vi ikke kan. Men det har noe med å satse på prosjekter å gjøre og utvikle dem riktig, produsere dem riktig, ta vare på dem, oppdra dem. Altså, en film er et lite barn som skal forløses først, ideen, manuskriptet, og så skal du gi det en skikkelig oppdragelse og få det til å stå på egne bein. Og dette her er en veldig mye en jobb som har med manuskript, story, manuskript og producer å gjøre. Drive det frem og hjelpe regissøren til å fortelle historien. Men klart når historien ikke er der, hvis det er en film som bare er til for å gjenspeile opphavsmannens eget selvbilde, så er det jo veldig vanskelig å få et stort publikum i tale. Jeg tror det er mulig å kombinere underholdning og appell til store publikumsgrupper med personlig visitkort, for å si det sånn. En signatur, en personlig overlevering. Nei, først og fremst er det jo Samsyns fingeravtrykk, for det er en elevert ukebladroman fortalt av en mester. Altså det er den lille forskjellen fra en god ukebladroman til den som er fortalt av en som virkelig er en stor kunstner. Og jeg synes det ligger i karaktertegningen og i dialogen og i, liksom, i det som kommer fra Hamsun.
Så jeg har jo forsøkt å hente ut altså, strømmen, spenningen mellom menneskene, mellom personene, blikkene i skuespillerne. Lagt alt hovedvekt på å jobbe med skuespillerne. At disse menneskene som er oppe på lerretet skal være mennesker som vi både forstår og liker og lever med og føler med og engasjerer oss i. Ove? Jeg arbeider. Du sitter bare her og laborerer bort vettet ditt. Når du ikke synger for pikene. De kunne krype langs jorden av skam. Det er så avsindig fin akustikk i den fabrikken. Jeg arbeider. Hva er det du har oppfunnet nå, da? Det er et festklim som er så kraftig at det eksploderer. Du skulle la Guds skaperverk være i fred, så det er, Rolandsen. Gud var en usel oppfinner. Jeg må bare hjelpe han litt, her og der. Hva du har gjort med hånden din? Jeg sa jo det nettopp. Limet eksploderte. Hvem er det som har bandasjert deg? Det har frøken Elise gjort. Med sine egne hender. Elise Mack? Du skal bare ikke tro noe. Jeg har forresten sluttet hos Mack. Bare så du vet det. Jeg vil ikke gå der lenger. Det er til pass for ham. Det har aldri vært noe galt med norsk, men hvis du setter folk til å si dumme ting, så blir det dumt uansett hvilket språk man sier det på. Bare på amerikansk er man vant til å høre så mange dumme ting på amerikansk, så man kjøper litt raskere, tror jeg. Men altså, norske skuespillere er kjent for å være dårlige på film. Det har ikke noen ting med norske skuespillere å gjøre. Det er først og fremst er det regissørens ansvar. Enten så har du satset på feil manuskript, på et materiale som ikke er godt nok, eller så har du besatt filmen din med feil skuespiller. Det er ikke skuespillernes skyld. Ikke sant? Ellers så har du ikke evnen til å kommunisere og hjelpe dem. Altså skuespillere må ha ro, trygghet, de må ha stimulans, de må klære seg foran kamera eller på scenen hver dag. De må ha støtte, de må ha trygghet og de må ha hjelp. Det er en helt naturlig prosess mellom instruktører og skuespillere. Hvis man ikke har de forutsetningene til dette, så vil skuespillere alltid bli dårlige. Da vil de bli engstelige, da vil de låse seg, så vil de lukke seg, og så vil de ikke gi, så vil de forsvare seg. Og det er helt, altså helt naturlov. Det skjer på teater, på film stadig vekk. Og det er klart at de beste norske teaterinstruktørene, de setter opp Shakespeare, de setter opp Ibsen, de setter opp Strindberg, hva du vet. De jobber med det beste forelegget i verdenslitteraturen. Og laver glimrende teaterforestillinger, enten det er Paul Bang Hansen, eller Kjetil Bang Hansen, eller det er Stein Winge, eller Paul Løkkeberg, hvem som helst. Og de jobber med klassisk materiale. Stein Winge skriver ikke manuskriptene sine selv. Det er det vi holder på med i Norge veldig mye, at alle skal skrive sine egne små manuskripter og historier, som da er helt egentlig uvesentlige ting, altså. Dette her er både en kunstart og et fag, dette å skrive gode historier. Og det å skrive det for film er både en disiplin, et håndverk og en dikterisk evne. Jeg synes at Lars Saabye er en av de få i Norge som både har dikterisk evne og er en veldig, veldig god forteller som litteratur. Altså som skjønnlitterær forfatter, men han har lært seg hva som er vilkårene og hva som er liksom parametrene for filmmanuskriptet, hva som skiller det fra boken. Så han har gått inn og studert det som fag og arbeidet med det. Klart når han da kommer opp med en sånn tekst som det, så er det jo mye, da er jobben veldig mye lettere for meg. For det handler ikke om å gjøre plastisk kirurgi, altså om å skjule alle skavankene og dekke det til, men å forsøke å hente ut det som er av kvalitet i materialet, i personen, i konflikten, i karakterenes utvikling. Og det er litt ting å... Ja, og der kan jeg legge inn mitt temperament. I måten bildene tas på, i måten skuespillerne blir instruert på, i bruken av musikk, i valget av å klippe fra det bildet der og ikke der, altså hvor du vektlegger, hva du forteller. Jeg opplever min oppgave som å fortolke. Ikke å skape verket, ikke å unnfange historien, men å fortolke den. Det er, synes jeg er oppgave stor nok for meg i hvert fall. Du har vært med å følge manus veldig slavisk om story både. Ja, nå er jeg med på, altså manuskriptet skrives jo da i dette tilfellet her av Lars Saabye Christensen. Mens jeg jobber jo veldig mye med han på, altså det som på norsk heter story editing. Altså...
etter altså disponere materialet, ikke sant? Altså finne vendepunkter, dramatiske høydepunkter, bygge det opp med, altså med ja, fortette det da. Jeg jobber veldig mye med ham uten at jeg skriver noe ting, så snakker vi veldig mye om materialet som enheter, som handlingsenheter opp mot hverandre. Altså det er jo et byggverk, en dramaturgisk, kan du si, struktur. Vi jobber veldig mye sammen på det. Når jeg har gjort det, så skriver jo han flere versjoner, og når endelig manuskriptet foreligger, så er det det vi filmer. Da filmer vi ikke noe annet. For det er det hva, partituret da, for å si det sånn. Og så tegner jeg mine storyboards, så jeg gjør jo det da sammen med en tegner. Og sist når Petter og tegneren og jeg var borte i 10 dager i Italia, jeg tegnet 1000 bilder, som er alle bildene i filmen. Og 75% av de bildene jeg har tegnet er det filmen dere har sett i dag. Hvordan ser du ut fra løpet de bilder, tenkte du i Italia, stemmer de veldig godt overens med ja. Bilder du har i fantasi? Ja, altså, men nå er det, jeg er sånn, andre laver improviserer og får til utmerket resultat på en annen måte, så det er bare metode. Men jeg tegner, og så laver jeg det jeg tegner. Det gjør jeg alltid. Jeg laver film hele året, og det gjør jeg alltid det. Og det blir noen få prosents avvik, men det ser nesten alltid likt ut. Så prosessen er når jeg tegner. Jeg lager filmen første gang jeg jobber med tegnebubo. For der er første skaping av filmen her. Det er en måte å arbeide på, bare, som jeg trives veldig godt med. Da. Ja, men jeg synes det er den eneste måten å jobbe på. Når du først er i gang med opptak, så kan du ikke leke. Altså, du kan ikke leke fram film på setet. Det må du ha gjort på forhånd, på tegnebordet, hvor du kan... Der kan du bruke flere millioner uten å... Altså, der kan du holde på, dra det frem og tilbake og hive det i søppelkassa. Altså. Det kan du ikke når du filmer. Bare nødt til å gjøre akkurat det, ellers så sprekker alt. Skuespillerne. Det er alltid rom for dem innenfor scenen til å tilføre og leke. Men er det noen skuespillere jeg elsker, så er det å vite at det er en som vet. Hva skal vi gjøre hvorfor, nå? Og hvor vi skal. Greit, altså. Du er et tusen av metaforer, du er kaptein og du skal dit. Du er dirigent og du har orkester. Altså, det kan bruke en masse metaforer, men det er det det er. Altså, det er mye sånn hokus pokus rundt film, at det er noen mystiske, uformelige kunstting. Film er kunst i det øyeblikket alle komponentene går opp i et større hele, og er noe mer enn summen av sine enkelte bestanddeler. At du har en opplevelse som er noe mer enn bare at det er fin fotografering av gode skuespillere, og så videre, og så videre. Det skjer av og til. Så kommer kunsten på besøk, og så er man kjempeglad. Kan man aldri forutse, man kan tro man kan det, men det kan man ikke. Film er helt fysisk håndverk. Men du kan, man kan man altså ha sannsynlighetsgrad for å på en måte oppnå kunstneriske øyeblikk. Det vokser jo proporsjonalt med at det er talentfulle mennesker med, og at man behersker faget, da. Men jeg tror det er veldig viktig å ha det klart for seg. Og manuskript er et fag, regi er et fag, foto, å være producer er et fag, akkurat som det å være forlegger er et fag. Han er forleggeren, og jeg er dirigenten for orkestret. Altså, det blir en syntese av alle disse. Ja, det er det. Altså, film er industri, møter poesi. Og det koster 20 millioner kroner, så må du vite hvor du skal, og når du skal nå det målet. For ellers så bruker du masse penger som skal opp der, men som ender der i stedet. Plats vid en större station, Rolandsen. Jag förstår, de vill ha mig bort. Vad menar han så? Tillåter jag att jag ser att den kjolen gör dem ända vackrare. Det blir inte sint. Kapten Henriksen har skickat den till mig. Nu vill jag sända ett telegram till honom. Till kapten Henriksen. Det danska Västindien Shipping Company i Köpenhamn. Skriv att han är väntad. Är det allt som ska stå? Vad menar ni? Ni sa ju själv att det är en usel och liten telegrafstation. Och jag är en usel och liten telegrafist. Och snart är telegrammen så kort att man kan ropa dem ut av vindu i stedet. Vad ni pratar idag. Kanske jag ska skriva till min förlovade, kapten Henriksen. Går det med handen? Jo tack, den håller mig våken om nätterna. Men håller ju nästan på att ramla av. Handen? I bandagen.
Den skulle jeg bytte for lenge sen. Da skriver jeg min forlovede. Eller kanskje min elskede. Ja, jeg har vært i Nordland 3-4 ganger før vi begynte å tegne. Ta bilder, fordi man har en grunnleggende idé når man skriver en sekvens. Har man en idé om hvordan man har lyst til å gjøre den scenen, den sekvensen. Hvilke elementer. Og så er man intuitivt på jakt, man er på befaring og ser på opptaksstedet. Hvordan den ideen er mulig å gjennomføre hvis man har de og de elementene til stede. Så søker man etter de elementene. Hvis man ikke finner de, så må man da finne andre, og så må man da revurdere den tanken og ideen man hadde. Og når man har alt dette her, vi hadde med masse bilder, masse materiale ned, da har vi det vi trenger til å begynne å sette filmen sammen i form av bilder og tegninger. Og så selvfølgelig er det en prosentmargin, kanskje 15, kanskje 25%, hvor man da avviker fordi plutselig kom solen, og plutselig ble det viktigere enn det. Fordi det tross alt er levende mennesker vi arbeider med hele tiden. Det er ikke maskiner. Men det er altså som sagt at det er kryssningsfeltet mellom maskinene, da, mellom industriaspekt i det. Og det er altså, vi har 35, kanskje 50 mennesker som jobber sammen og lager film, ikke sant? Noen løper med røykemaskiner, andre står med en kabel og en lampe, ikke sant? Dette er veldig kalde jobber, til synes at det er veldig altså, ukunstneriske, fysiske, kalde, slitsomme jobber. Men når dette her er satt sammen riktig, så blir det jo noe annet. Vi har jo forsøkt, dette må jo være enkelt publikummer, ta og forholde seg til individuelt. Vi har jo forsøkt i hvert fall å bevisst tone ned det opplagt vakre, altså som er vakkert per se, altså solnedganger og fugler og fiskegjell og Nord-Norge og alt det som er postkort, og veldig vakkert. Tidskoloritt, århundreskifte, kostymeballer og alt sånt noe. Det tonet det veldig mye ned, selv om det fremdeles er synlig. Vi ligger, altså 2/3 av filmen, så ligger vi sånne bilder på skuespillerne. Konsentrerte oss om å tone ned, altså fiskegarn og vannmel og tønner, silletønner og Nord-Norge, liksom. Fordi det er så opplagt at det kan man benytte seg av, men det er ikke folkelivsskildring dette her er. Selv om det trer frem i bakgrunnen. Det er jo først og fremst karakterdrama, da, eller altså. Det er jo et lystspill på en måte, men ja. Det handler om menneskene, om personene. Og ikke om hvordan det var å bo i Nord-Norge rundt århundreskiftet. Det er viktig. Og der ligger, så håper jeg, nøkkelen til at det blir tidløst. At de personene ikke blir morsomme for så rare de var for 100 år siden, men at de blir karakterer som vi identifiserer oss med og føler for, og føler medynk for, eller glede med, eller og så videre. De har gjort en oppfinnelse. Hva står det der i telegrammet? Det står at de skal sende noen prøver til Hamburg. Det koster 300 daler. 300 daler? Mm. Det var det jeg visste. De har altså oppfunnet et nytt fiskelim. Ja. Hvordan er det å komme til denne flette på jord? Mm. Jeg mener dere som er vant til større overflod. Mack driver også med fiskelim. Ja. Ja, han Mack. Sier han går med rødt mavebelte. Så er det bare fordi han har et mavonde. Det er høyeste mote på kysten nu. Å gå med rødt mavebelte. Og sko som knirker. Sko som knirker. Jomfru van Loos vil bli stolt av det. Nevn ikke hennes navn. Neida, altså det er helt klart skuespillere liker ikke å la seg styre sånn, men det er klart at på film og teater er to forskjellige ting. Fordi at på film så har skuespilleren mye, mye mindre kontroll med det endelige uttrykket enn de har på film. Og det vet de, og det er en kjensgjerning. Og de har ikke noe, det er ikke noe som er i skuespillernes disfavor egentlig, men det er en helt annet medium. Så jeg vil sitte og jobbe med å klippe filmen og forskyve skuespilleres, altså performance, i forhold til hva historien krever, og noe som ikke var tenkt å være så viktig, har blitt viktigere. Altså, vi sitter og kontrollerer alle, som regissør, da, sitter og kontrollerer alle komponentene, og skuespilleren er, tross alt, en veldig viktig komponent. Men det er en komponent av mange andre.
Mens på teatret er det skuespilleren først og fremst hele tiden. Og i det øyeblikket skuespilleren har blitt ferdig instruert av sin instruktør, og de har hatt premiere, så kan skuespilleren gå tilbake og gjøre akkurat de samme manerene som regissøren forhøyte å bli kvitt i de 6 ukene som gikk forut. Fordi man har kontroll over sitt eget uttrykk. På film vet de, og de må stole på at kapteinen har rett. Fordi skuespillere har lyst til å gi alt de har, og vise hva de kan og gjøre ting som kanskje ikke er riktig i alle sammenheng i forhold til hvor du er i historien, og hvilke andre roller som er viktige. Og på film er det som veldig ofte nok å tenke uttrykket. Hvis du er en skuespiller, så har du et finstemt instrument, og tenker du uttrykket, så er det uttrykket allerede gjennom lerretet og til publikum. Og spiller du uttrykket, så er det på teater. Det finnes nesten ingen grenser for hva du kan leie hos Hillevåg Elektrodiesel på Forus. Hillevåg Elektrodiesel, de har en av Europas største utleieparker. Hillevåg Elektrodiesel finner du vis-à-vis Agrofedes slakteri på Forus. Elbilen, elbilen, billig og god. Elbilen, elbilen, miljøvennlig må du tro. Kvett elbil får du hos PO Executive AS på Grannes Sletta. Telefon 04 65 51 76. PO Executive AS, godkjent elbilforhandler. Elbilen, elbilen, billig og god. Elbilen, elbilen, miljøvennlig må du tro. Flying away on an ocean of power. Take me to places that I've never been. Fly me away through the shine and shower. It's Yamaha. Line up the foreman, show me the best. Second to God is ahead of the rest. Nå har 93-modellene kommet til Motorhuset i Sandnes. God kveld. Vi skal først i sendingen til Falun, for der tok Norge mer gull i dag. Og det var stor dramatikk da Bjørn Dæhlie nok en gang tok en gullmedalje i dette ski-VM. På mennenes 15 kilometer jaktstart måtte det målfoto til for å avgjøre at Dæhlie vant foran Vladimir Smirnov fra Kasakhstan. Smirnov ble først utropt som vinner, og han leverte inn 2 protester på avgjørelsen som ga Dæhlie gullet, men begge ble avvist. Silvio Fauner fra Italia slo Vegard Ulvang i spurtoppgjøret om bronsemedaljen. Terje Langli ble nummer 5 og Christer Sørgaard nummer 10. Fiskeriminister Jan Henry T. Olsen sier Norge vurderer å innføre minstepriser på fisk som importeres til Norge. Han sier også at for å sikre stabile priser...